Du sitter her med førerbeste Sondre Justad. Ja. Velkommen inn. Tusen takk. Hva synes du om å få lov til å spille på Rock & Roll som er rusfritt festival? Det synes jeg er helt fantastisk. Bare å komme inn nordover og spille på en festival med så masse liv og bra artister. Og masse flott ungdom og ja, et arrangement jeg har litt respekt for. Ja. Det festivalen er jo så å si kun produsert eller laget av ungdommer i fjor, ved neste stedet, 14 år. Kan du tenke på det? Det er flott. Kjempegud. Jeg visste ikke det. Hæ? Jeg visste ikke det. Nei, det er... Jeg visste at det var noen ungdommer i det du vet, men... I fjor var det 14 år, ved neste stedet. Tror du det gjort? Så... Det er jo bra at man startet tidlig med å være med å arrangere festivaler og konserter. Ja. Du er fra Nord-Norge. Du har hørt om russ før. Ja, jeg har faktisk spillet på russ før. I 2007, på den mønstingen. Rock-mønstingen? Kom du langt? Jeg vet ikke. Vi kom ikke noe sånn når det skjer. Men ja, det er veldig fin. Fin vekk. Vil du anbefale russ til andre artister? Absolutt. Anbefale til både venn og artister. Både unge som står på å spille og har lyst til å spille konserter og sånt, men også større artister av dem, for det er et flott arrangement. Ja, takk for at du kunne komme hit. Tusen takk. Fint av deg. Takk skal du ha.